tilbake til min kanal, og i dag skal vi spille Piggy Alpha på Roblox. Og det tror jeg blir ganske bra. I dag har jeg med meg en venn, og bare si hei. Ja. Og det, ja, det her blir morsomt. Ok, og nå har vi da kommet oss inn på en server der det er plass til begge to. Og white player, come on, play. Kan du vise kameraet ditt? Nei, jeg... Sånn, og så... Oh ja, det her er han. This is where the signal come from. I have one på foten. I guess we're going in then. Oh nei, det er den mappet! Jeg sug! Ja, men jeg har lyst til å bli bedre. Det var sånn en stemme på Tivoli. Oh ja, herremappet! Ja, jeg trodde det var bymappet. Det er mening. Piggymappet. Ronald. Nøkkel. I got a key! Hey! Oh my gosh. Det er ingen nøkler her. Nei, det er ingen nøkler her! Jeg har en blå. De der, ja, men jeg har en blå. Jeg har en blå. Ok. Åh, piggen! Ja, jeg har en blå. Pigger! Åh. Åh, shit! Piggen er etter oss! Jeg beklager for at jeg skrik sånn, men det her er creepy, ass. Der var du her, mann. Nei, står helt i ro. Åh, han trenger den her, da. Den. Ok, nå kommer han og dreper piggen. Han kommer og dreper piggen. Han er ikke det. Jo, ser du. Orange key. Ja, orange key har jeg gjort. Åja, du har gjort den, ja. Jeg har yellow key. Og du har... Ja! Yellow! Følg etter meg. Og du har hatt meg i green key i huset. Jeg er utenfor. Der, ja. Og så inn her. Her. Så i hvert fall, nå har vi det. Åh, shit! Jeg har ikke peiling på hva de der gjør. De har en kniv, så det lå det ikke bra. Men... Ok, rød nøkkel! Ja, men du må ta det der... Ok. Kan du... Nei, du må oppå her. Folkens, jeg har... Kom tilbake opp hit, ok? Jeg har den røde nøkkelen. Jeg tror det åpnet. Den trenger du ikke. Du må komme opp hit igjen. Det er en sånn gris etter oss. Gris. Robot. Den følger bare etter meg. Ripp. Jeg lurer på om den der grisen der gjør noe. Gris. Jeg sier alltid gris. Nå er det alt annet enn en gris. Vi har en gris etter oss! En gris! Eller etter meg, da. Gris. Yes. Bra. Avled den. Oh my god! Nei. Kjemmen opp. Jeg holder rett bort meg! Du har den ikke rett bak deg. Jo! Jeg får ikke gjort det! Run away! Run away! Takk for det. Nei! Død du? Fordi at den piggen ståka meg inn i et rom der jeg ikke... Der det ikke var noen greier jeg kunne gå. Uff. Uten å dø. Hva skal man med en sånn her? Jeg suger piggy. Du er god, Herman. Du er god. Men hva skal man med en sånn her? Hæ? Jeg lurer på hva de der folkene der gjør.
Og den der stalker-piggen som drepte meg, følg etter deg. Herman. Han følger etter deg. Oh my gosh. Oh shit. Oh, det var så close. Jeg bare skrepa en gang her. Du må ha den hvite nøkkelen. Åh! Oh! Det er mening. Åh, oh, her er der, ja. Åh, oh, ja, ja, du kjem deg ut. Oh, du. Hei! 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 Vi tar 11. 11. Ja, 11. 11! Så tar vi player! Nei, player. Player. Player? Åh, oh, nei. No, det er folk som tar infection her. Nei. Ok, fint. Player. Og så plutselig så skiftet alle sammen til en fiksen. Åh, oh, shit, takk! Jeg vet hvilken nøkkel jeg vil ha. Den er opp her. Og så er den bortover her. Åh, oh, døra er ikke låst opp! Åh, oh, Piggy. Åh, oh, den vanlige. Oh my god! Jeg trodde... Fint. Du, kan du ta skiftenøkken her? Ja. Kom inn, hit. Ja, så må du ta skiftenøkken der. Fordi det, den trenger vi til utgangen. Åh. Oh. Så nå skal jeg gjøre det greia med tanksen. Ja. Skal jeg sette den her? Bruker jeg den her? Nei, du må faktisk sette den her. Ah. Ja. Det er mening. Jeg vil ta nøkkelen som inni her. Pygge ned der. Ok, jeg skal prøve meg på ting. Nei. Det var nære. Nei. Byggen står og vokter meg. Oh. Den har satt ut mange bear traps. Ah. Oh my god! Piggy stalker. Stalker Piggy! Åh, der er du. Fine. Nei. Nei, du, hva gjorde du? Den ringer på til da. Ja, jeg vet. I need your help. Men hvor er resten av nøkkelen? Jeg glemte. Jeg vet ikke, ja. Jeg gikk i en bear trap, au. Åh, Piggy. Piggy. Er den der farlig? Ja. Ikke gå i en bear trap, Piggy, vil si oss. Det er ingen nøkler her lenger. Hvis piggen er langt unge da, så er det bare å gå en sånn bedre. Åh, jeg vil ha den der. Jeg vil ha gullerota. Jeg vet hva som skjer da. Ja, men vi må nemlig... Orange key, du må ta den. Det er ikke orange key. Åh. Fint. Vi må ned her, ok? Mini. Ok. Men det er jo ingenting. Åh, der er den. Og så rød. Du tar rød. Åh, oh, her er Steffen. Jeg fant gunnen. Og ammo. Red key? Nei, men kul key. Jeg har gunnen. Jeg kan bare følge etter deg. Følge etter meg. Kom hit. Nei, følge etter meg. Ja, jeg skal det. Når den kommer. Vel, ikke gå, han kommer. Ja, han kommer. Gjør han? Ja. Bare følg etter meg, ok? Men vet du, ja, men jeg vet ikke hvor du er. Der. Åh, oh,
den siste vi trenger. Jeg skal bare skyte piggen en gang først. Jeg skal bare stå her og bare vente til piggen kommer. Bang. Idiot! Skråstrek er dance. Jeg skal gjøre det igjen. Oi da. Ha-ha! Idiot! Skråstrek. Ha det. Nei. Oh. This is where Mr. Pig. You escape. Are we ready for? Wait. Oh, Georg følger etter meg. Hei! Nei, jeg kan ikke skippe. Det er en ny historie. Åh! Åh, shit. Kom med traderen. Wow. Wow, what? Shit. Hva er det? Shit, ass. Oi. Oh my god. Har den en robot? Oh shit. Oh shit. Wow. Hva skjedde? Interesting. Ok, jeg tror dette blir siste runden. Hva skal vi ta nå da? Mål. Hvilken stemme er du på? Hvorfor? Hvorfor? Jeg hater bot. Ok, det er bot. This is where the sign will come from. I guess we're going in then. Ok, vi er her igjen. Jeg vet hva jeg skal gjøre først. Jeg skal ikke der, men jeg skal her. Og så skal jeg... Oh! Kanskje. Oh! Oh my gosh. Jeg hater bot. Det er så irriterende, for du følger etter deg alltid. Oh my god! Hjelp! Nei. Eller stakk. Oh my gosh. Dame er død. Nei, du død. Jeg så det. Ja. Ok, jeg skal bare sjekke. Ripp meg. Det er du også? Ja, jeg skulle bare teste ut et ting. Jeg tror det ble slutten på videoen for i dag. Like, abonner hvis dere ikke har gjort det enda. Eller allerede. Og så ses vi i en annen video. Ha det bra.